Velkommen tilbake til Podden. I dag så har jeg nemlig et review av min egen bil. Det er en i4 M50 som jeg kjøpte nå på fredag. Så jeg har da eid den i 5 dager. I den nylige fargen Brooklyn Gray, som fremhever linjene ganske mye mer enn de andre modellene jeg sier. Og jeg hadde heller ikke lyst på hvit, for den blir veldig fort skitten, og så er det en veldig standard farge. Og da ville jeg da gått for denne, hva skal man si, grå, litt blåfargen. Men jeg synes den kler bilen veldig mye. i4 kommer jo da i 2 varianter i Norge. En i4 E40, som er bakhjulstrekk med 340 hester. Den har vel en rekkevidde på rundt 550-560. I utlandet fikk du også E35 med 280 hester. Den får vi ikke til Norge. Og så er det dette da, som er Top of the Line Edition, som er i4 M50. 4-strekk, 544 hester, 0-100 på 3,4 sekunder er det beste. BMW sier at det er 3,9. De tuller ofte med tallene sine. Og selvfølgelig er det den full M-Sport Edition, og for et kjøretøy. Den har mer enn nok krefter enn noen skulle trenge. Den holder tritt med G80 M3 helt opp til 160 km i timen. Den slår den til med fra 0 til 80 i speed. Men det er jo en tung bil. Den har 30 mer hester enn M3, men den veier 400 kilo mer. Siden det er en elbil, så har den jo da newtonmeter med en gang, som er 795 newtonmeter. Og her er det jo ikke noe giring, det er jo en elbil, så den har jo kun 1 gir. Og det merker du veldig hardt. Den har et jevnt og godt skyv helt fra start, med Sport Boost Mode. Til vanlig så kjører den på rundt 450 hester. I Sport så kjører den på rundt 500, og i Sport Boost er det da 544 hester på alle dekka. Den har en motor bak og en motor foran, som gjør at det blir en 4-strekk. Nå skal vi se litt nærmere på bilen. Denne her har M-Package Pro, det vil si at den har svarte nyrer. Den har svarte inntakt der. Den har også svart på sideskjørtet. Laserlys, så får du da med røde kalypere og M-stitching på settebeltene, som kan se på etterpå. Den har M-speil, selv om det ikke er en fullverdig M. Det er jo en M-light, kan du heller kalle det. Nye håndtak. Før så var det den typiske tradisjonelle at du tok inn her. Nå er den under flush for å få aerodynamisk. Det er jo fordi det er en elbil. Det vil jo ikke at det skal være for mye drag, som de kaller det. Og da er det jo da ta under. Det er jo selvfølgelig comfort access også på denne her. Så at du bare tar under, så låser den opp. Eller du holder på den, så låser den. Da går jo speilene inn også. Bare gjør sånn. Den har også en ting som at når du går til bilen, så låser den seg opp. Og når du går fra den, så låser den seg. Men det følte jeg var et problem når jeg skulle lade bilen, så drev den å låse seg, låse opp, sånne ting, så det skrudde jeg av. Så det var lettere for meg å bare ha det sånn. Når det kommer til bakenden, så er den jo da utført med en spoiler. I sort velmerke, ikke i fargen til bilen. Jeg synes faktisk det passer veldig godt med den svarte, så at ikke bare alt går i ett. Fine nye LED-lys bak. Og fortsatt et sport utseende bakfra. Den har diffuser her, som da kanskje 4 exospotter skulle vært i en fossilbil. Men ikke på en elbil selvfølgelig, der er det jo ikke noe eksosanlegg eller en motor eller sånne ting. Når det kommer til badging, så er det i4 der, og M50 der, som henviser til hvilken type modell det her er. Inne i BMW-emblemet så kan man også se kamera. Her er det ikke noen egen vasker, så her må man gjøre litt sånn, som selvfølgelig er litt kjipt, men sånn får det bare gå. iX har jo sin egen spyler. Bagasjerommet er jo relativt stort. Det er på 470 liter. Her er det jo ikke noe frank, men godt sånn velurunderlag her. Også begrenset med plass under. Her er det Harman Kardon-forsterkeren. Og litt plass der til kanskje en liten pose eller en liten sekk. Du kan også folde setene helt ned, og da får du selvfølgelig god klaring inn med lange gjenstander. Siden det er jo Grand Coupe Edition, så går jo hele taket opp. Den er også utstyrt med tilhengerfeste. Ikke noe jeg kommer til å bruke så veldig mye, ikke på en så fin bil i hvert fall, men det er her. Men til å være en så sportslig bil, så er det fortsatt god plass inni her. Nå tar vi den ned igjen. Når det kommer til setene bak, så går ikke døra fryktelig langt opp, men det går på nød å sitte voksne bak her. Du har litt lumbar support. Jeg har veldig korte bein, men jeg har veldig lang overkropp. Og jeg merker selv når jeg sitter inne her nå, så gnisser håret mitt opp i taket. Jeg vil tippe at jeg har en overkropp til cirka en som er 1,84-1,85. Men det går fint å være baki her. Du kan sitte 4 voksne i en sånn bil, sitte relativt komfortabelt. Om jeg vil sitte i 7-8 timer baki her, vet jeg nok ikke. For du sitter veldig opp ned med beina. Grei klaring til setet mitt foran. Men hvis du er da over 1,90, så tipper jeg at du vil slite litt. Jeg har cirka kanskje 2 cm opp til taket. Bilen her var eid av en businessmann som var single, så her har det neppe sittet noen før meg. Faktisk også passasjersetet er jo helt nytt. Her kan man også se M-stripen, som er i M-Package Pro Edition. Og baki her så finner vi eget separat klima. Det er varme i setene bak, og 2 USB-C for lading. Som man kan se bak her, så er det ikke mye å gå på. Det går akkurat. Siden det er jo en slooping line, det er jo en Grand Coupe. Men, som sagt, går fint. Jeg får ikke akkurat lagt ned huet mitt, noe særlig godt, på disse her. Men hvis jeg legger meg veldig nedpå, eller du er barn eller en lavere voksen, så skal det gå helt fint. Det er også fullt Harman Kardon-anlegg baki her, til og med høyttaler ved dørklinka der. Og veldig, veldig gjennomført på alle mulige måter. Du har også handler til å holde deg baki her. Det har du ikke foran, litt snodig, kun bak. Rammeløse dører er det jo, siden det er en kupé. Så det er jo når du slår igjen døra, så vil de da heise seg litt opp. Dette er jo på grunn av trykket i kabinen, så hvis den hadde gått rett inn, så hadde jo kanskje trykket blitt for høyt og knust ruta. Blindsonevarsling er her. Den lyser da hvis det er en bil i dødsona di. Her har vi ambient lighting, som du kan velge farge på. Vi har memory på settene. Her åpner du da bakluka. De standard Fully Charge Edition kommer gjerne med halvskinn. Den her har helskinn. Det er Fully Charge Plus. Og den kommer også ofte med manuelt, men her har du da L. Der har du sideklemmeren og opp og ned og sånt på setet. Det er vel 14 innstillinger. Relativt gode seter, litt harde, så ikke forvent noe sånn 5-serie komfort her. Det er en sporty bil. Så når jeg setter meg inn, så går det veldig fint. Jeg er vant til 3-serie fra før av, som er en lav bil. Og her sitter man jo da. Du har den lille extension-puta her, som hjelper veldig mye. Den pleier jeg alltid å ha ute. Min samboer hater å ha den ute, så det er jo da en ting folk kan jo bestemme selv. Men god sitteposisjon. Jeg liker å ha setet mitt litt høyt. Du får jo disse folka som så vidt klarer å se over rattet sitt med nesetippen. Det liker ikke jeg. Og man setter seg litt ned i bilen da, selvfølgelig når det er en sportsbil. Så det må man jo regne med. Når vi har sett oss inn i, så er den her utsmykket med et svart treverkinteriør. Det er ikke ofte jeg har sett i disse. Den kommer veldig ofte i sølv, eller sånne slags karbonaktige ting. Men her kan du da kjenne teksturen, og det synes jeg var veldig pent. Det var faktisk det her var den eneste jeg så som hadde interiøret her. Du har blå startstopp, siden det er en elbil. Her har du Eco Pro, Comfort og Sportsmodus. Den har 360-kamera og håndbrekk, elektronisk selvfølgelig. Knappene har forsvunnet. Det du har her kan bytte sang, du har nødblink, og du har maks varme bak og foran, altså på ruta. Det eneste jeg kan finne at det her ikke er en supercharge, er at det ikke er soltak. Det er noe jeg heller ikke ønsket. Da jeg har hatt det før, og jeg bruker det veldig sjeldent, og det er heller en fare for lekkasjer, så dermed er det ikke så farlig for meg. Den her er også Driving Assistant Plus, som er veldig hendig. Da ratter bilen for deg. Det eneste du må holde er bare holde litt slakt sånn, eller oppå. Noen ganger så har jeg også holdt sånn, og så ratter selve bilen. Og når jeg satt da i kø, så kjørte jo bilen av seg selv. Kjører under 10-15 km i timen, så trenger du ikke å holde i rattet. Da både kjøreren, bremser og ratter. Akkurat nå så er bilen bare på standby, og da kan vi se at jeg har 48% strøm igjen, og 179 km igjen. Bilen har nå kjørt 18.500, det vil si at jeg har kjørt faktisk 800 km med den, siden jeg kjøpte den for 5 dager siden. Så hvis vi regner oss cirka opp til 100% da, så blir det rundt 380 km, men den her utregner hele tiden hva den kan kjøre, og jeg kjørte den litt i sportsmodus og litt sånt opp her. Så når jeg kjørte den på komfort fra Oslo, så viste den 490 km. Da kan vi skru på, og her har du da M-logo i midten, og du har en switch her. Da kan du bestemme hva som skal vises foran. Og her har du forbruk, du har biler, sensor rundt, du har navigasjon, der har du hele kartet. Du kan også få Apple CarPlay inn der, G-kreftene, og hvem musikk som blir spilt. Så kan du også gå videre der, og da kan du få layouten på selve displayet. Jeg foretrekker den øverste. Og head-upen. Head-upen er her. Veldig vanskelig å se akkurat her. Kanskje du ser det litt fra siden. Men det er fint, klart og tydelig for meg da, som sitter her. iDrive 8 har jeg vist mange ganger før. Ser veldig komplisert ut med en gang du taster her, men jeg synes det er egentlig veldig intuitivt. På fronten her så er det nesten som en PC. Du kan holde inne ting, og du kan flytte de rundt, adde widgeter. Som sagt så har du jo full Apple CarPlay, sånn, som tar opp hele skjermen, som ser jo veldig kult ut. Da bruker jeg jo da Spotify og Google Maps og sånne ting. Og her har du Maps, du har The Weather, og du kan se hvor langt du har kjørt siden for lading. En kjekk ting her er å gå på charging. Jeg har satt min på engelsk, og jeg har tatt target 80%. Dette her er nesten som et mobilbatteri. Du bør ikke kjøre under 20%, eller lade den ofte over 80%, for det sliter ut batteriet. Så hvis du vet at du skal på en langtur dagen etter, så er det jo greit å ta den til 100%. Men til vanlig kjøring så har jeg den da på 80%. Du kan også ta noen shortcuts som du bare drar fra toppen her, sånn som en telefon, og da kan du velge da shortcuts. Og her er interior lighting. Du kan velge farge, litt forskjellig. Det er faktisk litt flere farger å velge mellom i en iX enn den her. Skjønner ikke helt hvorfor det, men sånn er det. Og da blir det da turquoise. Her har du doors and display, som jeg pratet litt om i stad. Unlock when approaching, lock when I'm walking away. Den er jo da skrudd av, fordi når jeg går ut av bilen for å plugge inn laderen, så låser den bilen, så jeg driver og låser den opp igjen. Og så tar jeg inn laderen, så må den jo vente litt, og da låser den bilen, og da vil den ikke lade, og så on. Så den er bare skrudd av. Det trenger den ikke. Du kan også låse opp denne bilen her med telefonen din. Men siden jeg trenger nøkkel for å komme inn i garasjen, så har jeg ikke giddet akkurat det. Men det er muligheter. Du kan også sende nøkkelen for bilen over telefonen til en venn eller barn eller kjæreste eller hva du vil. Selv om du sitter på Spania, så kan du sende nøkkelen til bilen. Så kan de både åpne og kjøre bilen med mobilen, som er ganske kult. Når du kommer til kamera, så kan du trykke på den. Her har du da kamera og 360 view. Og så er den jo selvfølgelig i fargen på bilen. Trykker på siden her, så ser du da hva som er rundt bilen. Og det her er faktisk noe BMW kom med i 7-serien. I 2018 var det vel. Og nå er flere og flere biler implementert det her. Men det er jo da et system som er veldig stilig da. Kan du trykke og se hvor nærme du er. Også hvis du kjører helt vanlig, og bilen ser at du er nærme noe på siden, så dukker dette kameraet opp, og du ser hvor nærme du er en ting. Hvis du har tilhenger, så kan du ta på tow hitch. Og da ser du nøyaktig nærme tilhengeren er bak. Og når du svinger da, så ser du hvor den tilhengeren går. Der viser den også hvor langt dørene går ut, derfor jeg satt den i park igjen. Og hvis du skal vaske den, så har du car wash, og der ser du fra ovenifra om du treffer akkurat på linjene i vaskehallen. Det er også parking assist, den kan parkere for meg, og reversing assistant. Hvis du har en litt sånn keitete vei inn til deg, så husker den de siste 15 meterne. Du kan trykke på reverse assistant, så kommer den til å rygge akkurat sånn som du kjørte ut, som er litt stilig. Når det gjelder plass, så kan du åpne opp den. 2 koppholdere og en trådløs ladeplate til telefon. Det jeg har merket er at det er ikke noe vifte på den, så når jeg har telefonen inni der, så blir telefonen glovarm. Jeg kommer nok ikke til å bruke den så alt for mye, men kjekt å vite at man har det. Det er også en USB-A foran der, og en 12 volt. Inni her, så er det en USB-C og et lite lys, som er et greit lite rom for å ha forskjellige ting inni. Jeg har jo da ladebrikka mi her. Ellers så er materialene her veldig gode. Til og med dialen her er laget av metall. Det jeg synes de har gjort en god oppgradering med, er cruisen. I den forrige, for eksempel F30, så var de her laget av gummi, og jeg merket allerede at den gummien på tuppen begynte å bli slitt bort. Nå har de byttet det til metall, så det føles mye mer luksuriøst ut, og det blir ikke slitt bort. Også her. Og de her også. Du kjenner det der metall blir kaldt. Veldig god følelse på det. Du merker at det er god kvalitet. Sånn som er veldig vanlig for BMW sin del da. I slutten av 2023 så fjernet de den der. Da ble det bare en liten tapp, du bare tar frem og tilbake. Men jeg synes det er litt ordentlig å ha den her også, fordi når jeg kjører så kan jeg holde rundt den sånn, og det er litt deilig. Hvis du ikke vil bruke touch, så er det jo også iDrive, hjulet, da kan du bruke den sånn. Men nei, jeg tenker at touch er like greit. Det er jo ikke noe klimakontroll der, den har du her. Da kan du trykke på Climate Menu, og her tar du da på setevarmer, vifte og den ting. I iX så måtte du også ta rattvarmer her, men den har jo da kommet som knapp der, på i4-en. Men det er i hvert fall kjekt at det er en set-menu under her, så hvis den hadde forsvinnet hele tiden, så hadde det vært et problem. Men den er jo der hele tiden. Så hvis du kjapt skal bare ta opp og ned temperaturen. Da tenkte jeg at vi kunne på en liten kjøretur, og se om jeg får satt opp tripoden bak her. Og nå er jeg på fine bakveier. Da skrur vi den på. Og setter den i drive. Da kommer jo det store fine head-up-displayet opp her. Det som har klart veldig bra med denne modellen her er at det føles ikke så mye ut som en elbil. Den har for eksempel i3 da. Den hadde jo regen-mode hele tiden, så hver gang du tok av akseleratoren, så begynte den å bremse helt fryktelig. Det gjør den jo ikke her. Den har noe som heter adaptiv kontroll, så når det ikke er noen biler foran, så bare triller bilen når du slipper akseleratoren. Men hvis du ser at det er en bil foran, eller du kommer mot en rundkjøring, eller du blinker, så bremser den automatisk når du tar av pedalen. Ikke veldig hardt, men frem til, for eksempel til bilen som er foran deg. Og det er veldig sporty kjære dette her. Så litt stivt underlag er det jo. Det blir enda stivere når du tar den i sport-mode. Men jeg synes det er utrolig hva de har klart å få til. Med både kjøredynamikken her og hvor godt bilen faktisk går over veien. Både humper og sånn. Den soaker det litt bedre enn jeg hadde trodd. Veldig, veldig tung bil. Den her i4 M50 kom med standard luftkjæring bak. Så jeg så det for eksempel når jeg tok ut tilhengerfestet, så heister bilen seg. Og selvfølgelig når du bytter til sport og sånne ting, så strammes understellet. Rattet blir betraktelig tyngre og svinger. Og du kommer her rundt svinger meget, meget greit. Man merker jo litt tyngden, siden den veier jo ca. 2,3 tonn med meg inni, så det merker du jo litt. Jeg skulle gjerne ha skaffet meg et GoPro, sånn at jeg virkelig kunne vist litt, men tripoden min står baki her, så hvis jeg kjører litt i svingene, så flyr dere veggimellom. Bilen kan absolutt anbefales hvis du bare skal ha en daily commuter til jobb, hvis du vil kjøre litt sportslige svinger, hvis du skal på langtur. Greit å ta pause, i hvert fall kanskje hver andre eller tredje time. Man kan merke det litt i stumpen, eller i ryggen. Og man kjøper jo det her for å være en kjøremaskin. Og jeg synes det her var veldig mye bil for pengene. Derav endte jeg opp med en elbil. Kostet meg 100 kroner å fylle full tank med strøm. Og da kjører jeg da rundt 480 km, som er helt latterlig billig i forhold til bensin- og dieselvarianter. Så tusen takk for at du så på igjen. Og jeg kommer til å legge ut en del content om denne bilen her fremover. Så gjerne følg og lik videoen for mer, og så kommenter noe så at vi får opp denne algoritmen. Nydelig, takk for meg, dette var BMW Podden. Vi ses i neste video.